Hei, mitt navn Abrar Jibril. Jeg jobber som advokatfullmektig ved advokatfirmaet Rokstad. Vi holder til i Christian August gate 7B i sentrum av Oslo, ikke så alt for langt unna Oslo tinghus. Vi et advokatfirma som jobber mye med forskjellige rettsområder, men veldig ofte rettsområder som knyttet opp mot mennesker. Vi jobber mye med utlendingsrett, trygderett, barnevernsrett og strafferett. Våre advokater jo godt erfarne og veldig erfarne innenfor disse rettsområdene. Vi har jo 40 advokater i disse lokalene som dere ser rundt oss her. Jeg personlig har jobbet mye med utlendingsrett og trygderett og en veldig god del med straffesaker. Og vi opplever jo generelt i disse dager at det utfordringer, juridiske problemstillinger knyttet til spesielt koronasituasjonen. Og vi så også i en periode at domstolene var stengt. De eneste sakene som gikk var saker som går på liv og helse, straffesaker for tingrettene. Vi ser også store implikasjoner fra korona i arbeidsretten. Mennesker som blir permittert, mennesker som står i fare for å miste jobben sin. Vi ser også juridiske saker på gyldigheten av permitteringene, hvor man må vurdere om det foreligger en gyldig permittering. Og så må man også se på arbeidstakers rettigheter når virksomheten sliter økonomisk. Det finnes jo mange virksomheter også hvor eierne kanskje der ute og ser på, og da det jo viktig at man fokusert på de krisepakkene regjeringen lager nå og de rettighetene man har. Man ser nylig også at noe av inntjeningen som går tapt på grunn av korona kan kompenseres i disse krisepakkene. Og så sier jeg tusen takk til Somalisk Radio for denne muligheten, og det var en veldig, veldig fin opplevelse å verte dere i disse kontorene her.